God dag, god dag! Mitt navn Magnus Dalmark. Jeg studentvert her på Steinkjer. Velkommen til InnoCampus. Kom, skal vi ta en tur? Når du kommer inn døra på Steinkjer, så er det en god idé å ta turen til Servicetorget. Her er Trine, og hun hjelper deg med alt det du ikke fikk. Videre bortover, så har du bokhandelen. Her sitter Lisbeth. Her får du alt av bøker, alt av lurt du trenger. Så kommer vi da til vårt største auditorium, B123. Hvor mange plass er det? Det er jeg ikke helt sikker på. Her er da Fakultetet for samfunnsvitenskap. Her da sitter rådgivere, professorer og andre ting du trenger. Kom i kontakt med hvis du går her. Her er da vårt fantastiske bibliotek. Her har vi stillerom, vi har grupperom. Vi har datamaskiner. Og et fantastisk hyggelig personell. Da kommer vi tilbake i Orgo. Orgo er liksom fellesområdet vårt. Det er her vi møtes for å diskutere, prate og ha det gøy. Her kommer vi også i kontakt med bedrifter som er inne på InnoCampus. For her er planen å smelte forskning, utdanning og innovasjon sammen med næringsliv, stat og kommune. Her er da kantina vårt. Den er vi svært fornøyd med. Her får du kjempegod mat. Varm mat, kald mat, hva enn du ønsker. Her har du da handelsskolefløyen. Her finner du da rådgivere, professorer og andre ting. Vi har den mest populære studieplassen oppe på brua her. Her kriges det mellom studentene om å få de beste plassene. Da har vi da kommet til Fakultetet for biovitenskap, som sitter innan her. Her har vi en av de nyere klasserommene. Der du har vannundervisning og ja, forskjellige ting med etter skolen. Her går vi da inn til det bygget, som en av de gamle byggene før den nye InnoCampus ble bygd. Her har du da grupperom, klasserom, lesesaler, datasaler. Her har du da noen av grupperommene som studentene bruker veldig flittig. Og inn her da, så er det kjemilabber og laboratorium og sånne ting. Men da må du ha labbetilgang for å komme, og ha en økonomistudent, så det får rett. Opp her da, så er det akkurat det samme som vanlig, grupperom og klasserom. Takk for at du ble med på turen. Jeg håper vi ses på Steinkjer. Du finner meg studentverten, en plass her i Urugo. Alltid med noen kaffe og kaker.